Hey friend, in this video I'm going to master a song that I mixed last week. I'll bounce it from the mixing session and import it into a fresh session in my Logic Pro, and I'm going to master it from there. So stick around and see how the process goes as I do it. I'm Ole Petter, Subphotic, subphotic.com, and my mission is to help music makers such as yourself improve your sound, getting it as good as possible, being able to mix and master your own music. Now let's dive straight into it. I have the mixing session right here. I have this limiter. I will turn this off. See on the metering there, nice levels, nothing is peaking. I see it peaks around minus 3 dB full scale. That's more or less where I want to be. Anyways, I'll just turn off my limiter and I'm ready to bounce. Command B, PCM, leave all of this stuff alone, no dithering, no normalization. It's just... While I'm waiting for the bounce to be done, I can mention that I have this Logic Pro template pack. You can download it. The link is in the description. This is the template that I'm using in this mixing session. When I'm opening a new mastering session later on, I just start with a blank document. I don't have a mastering template right now. Only if I'm using hardware, I have this the hardware template from the same Logic Pro pack. But right now, I'm just opening a new session. Save, close, open, new project, and there we go. Let's see. Here we are. I'll turn off this. I don't like that. I'll also customize and get the pre-fader metering on, and we're good to go. So I'll just listen. Use my headphones as well. Back and forth with the headphones, mains, and the understands. Men og vanskelige personer lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Slipper ikke kista inn I kirken her. Grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på cirka sånn som før. Sirkusdirektør. Okay, the first thing I pull up in any mastering session is an EQ. And I like to just play around with a node up and down the frequency range, just to listen if I can catch anything that either sounds better or worse. That's the first thing I do initially when I'm mastering. Det kun for moro skyld, se på trynet mitt for gøy jeg har. Misnøyen bare stråler ut av øyar. Blikket Petre gull og headliner på øyar. Drøyeren bare for det ikke noe stress. Klemmer skjeiber på fest, akkurat som rapper flest. Klærne begge som begravelse og seger I dress. På min nu, finner bruting igjen. På min nu, ting som Putin igjen. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg var på millioner. Du slipper ikke kista inn I kirken når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på cirka sånn som før. Men sjonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Dette her kun for fun, hvis du trodde at jeg skulle rappe om guide, må du vite at det eneste gang så her trust. Og ikke glem det at for meg pizza min lunsj. Dette her kun for fun, hvis du trodde at jeg skulle rappe om guide, må du vite at det eneste gang så her trust. Og ikke glem det at for meg pizza min lunsj. Igjen, på min nu, ting som Putin igjen. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg var på millioner. Du slipper ikke kista inn I kirken når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på cirka sånn som før. Men sjonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Dette her kun for fun, hvis du trodde at jeg skulle rappe om guide, må du vite at det eneste gang så her trust. Og ikke glem det at for meg pizza min
Okay, so in my opinion, what I can hear from now is that there are 3 good things and 1 bad, and the 1 bad is the one I'm pointing at right now in the 4.4 somewhere frequency, 4.4K. And the 3 others, I think there lived something good. So I want to enhance that a bit, and I'm doing that right now. So first thing I do is I set it to linear phase mode so that I minimize the phase cancellations, the potential phase cancellations. I set it to high, and I start down here, and I'll just experiment a bit. Er på min nu, ting som Putin igjen. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg vant på millioner. Du slipper ikke kista inn i kirka når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på er cirka sånn som før. Men sjonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om guns, må du vite at det eneste gang så her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza min en lunsj. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om guns, må du vite at det eneste gang så her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza min en lunsj. Er på min nu, ting som Putin igjen. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg vant på millioner. Du slipper ikke kista inn i kirka når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på er cirka sånn som før. Men sjonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Dette her er kun for So what I liked that frequency, but I didn't like the way the snare drum was being boosted. So I tried with the side mode. So I only enhanced, or I only affected the sides, and then I tried with the mid, and then I immediately heard that the snare drum was, because the snare is living in the mid of the stereo spectrum. So I heard that when I put it on side mode, the snare drum wasn't affected that much, and that was my intention. Not to boost the snare drum, but to boost everything else. So let's listen. kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om guns, må du vite at det eneste gang så her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza min en lunsj. Sweet. You heard the difference? It wasn't that exaggerated when I had it on side mode. Okay, let's go over to the next one. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om guns, må du vite at det eneste gang så her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza min en lunsj. If you like this video so far, hit the like button. I would really appreciate it. And while you're at it, consider subscribing if you want more videos like this. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde på. So this just enhanced it gave the track a bit more presence in the mid-range, and I'll just leave it like that. 1.4 decibel of boost here, and let's see here. Hadde banken full av kroner, hadde dæva på en uke om jeg vant på millioner. Du slipper ikke kista inn i kirka når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på er cirka sånn som før. Men sjonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Yeah, let's listen with and without. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om guns, må du vite at det eneste gang så her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza min en lunsj. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe guns, må du vite at det eneste gang så her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza. And let's see if I can just boost slightly in the 9K, 10K, 10K area. I can boost slightly, like 1 decibel. Let's just see if I do 2. Pizza min en lunsj. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg vant på millioner. Du slipper ikke kista inn i kirka når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på er cirka sånn som før. Men sjonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe
rapp om kan, må du vite at det eneste det her trans. Og ikke glem det at for meg pizza min lunsj. Dette her kun for fun, hvis du. Yeah, I like that. I think I have pulled up some goodness of the track while also pushing back something that was a bit squeaky in the 4K area. And I'll just push down the volume a bit just to compensate. I think 0.7 or something will do. Not that is really necessary, but it's just a good routine to have. Just make sure that no plugin is enhancing volumes. Let's listen with them without. Det vi alle bror, på samme vei hvor alle tråkker på samme jord. Jeg på min rimting og si ting igjen. Jeg på min Slim Shady EP igjen. Det er cool som det var istid igjen. Spytte bar som om Nas lagde Eater igjen. Gluing the stuff a bit together, I'll try two things. I want to try a tape recorder and I want to try a mastering compressor, and that's it before a limiter. I don't think I want more saturation, not more obvious saturation at least, but some slight saturation would maybe glue things a bit more together. I'll go with the Universal Audio ATR 102, this one. Jeg sprø nok til å døpe folk I døde havet. Eller var det røde havet? Samme hvor vannet var fra lager jeg bare søl av det. Utenom lørdager da lager jeg brød av det. Dette her kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om kan, må du vite at det eneste gang så her trans. Og ikke glem det at for meg pizza min lunsj. Dette her kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om kan, må du vite at det eneste gang så her trans. Og ikke glem det at for meg pizza min lunsj. Se på trynet mitt, hvor gøy jeg har. Misnøyen bare stråler ut av øyar. Blikket P3 gull og headliner på øyar. Drøyeren bare for det ikke noe stress. Klemmer skjeive på fest, akkurat som rappere flest. Klærne begge som F begravelse og seger I dress. På min nu finner brudting igjen. På min nu ting som Putin igjen. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg vant på millioner. Du slipper ikke kista inn I kirka når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på cirka sånn som før. Men jonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Dette her kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om kan, må du vite at det eneste gang så her trans. Og ikke glem det at for meg pizza min lunsj. Dette her kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om kan, må du vite at det eneste gang så her trans. Og ikke glem det at for meg pizza min lunsj. Glem det at for meg pizza min lunsj. Dette her kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om kan, må du vite at det eneste gang så her trans. Og ikke glem det at for meg pizza min lunsj. Det kun for moro skyld, se på trynet mitt, hvor gøy jeg har. Misnøyen bare stråler ut av øyar. Blikket P3 gull og headliner på øyar. Drøyeren bare for det ikke noe stress. Klemmer skjeive på fest, akkurat som rappere flest. Klærne begge som F begravelse og seger I dress. På min nu finner brudting igjen. På min nu ting som Putin igjen. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg vant på millioner. Du slipper ikke kista inn I kirka når jeg dør. Listen to the snare drum when I have it on 30 and when I have it on 15. Listen to the difference. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på cirka sånn som før. Men jonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Dette her kun for fun. Hvis du. Okay, I'll try this one. I'll just mute it, and I'll also try the Shadow Hills from UID. I'm going to go really easy with this one. Trodde at jeg skulle rappe om kan, må du vite at det eneste gang så her trans. Og ikke glem det at for meg pizza min lunsj. Dette her kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om kan, må du vite at det eneste gang så her trans. Og ikke glem det at for meg pizza min lunsj. Øyar.
Blikket P3-gull og headliner på øyar. Trøyeren bare for det er ikke noe stress. Klemmer skeive på fest, akkurat som rappere flest. Klærne begge som er begravelse og seiger i dress. Er på menu, finner bruting igjen. Er på menu, ting som Putin igjen. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg vant på millioner. Du slipper ikke kista inn i kirka når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på er cirka sånn som før. Men sjonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om gun, får du vite at det eneste gang så her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza mine lunsj. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om gun. So what I basically did here, I tried with the optical, but I'll back down again and I go directly to the discrete, which is sort of like a bus compressor, and I have played with the settings, the attack and the release, and just really exaggerated with the threshold so that I can really hear the groove, what is happening with the groove with the compression. For example, when I play with the release, you can just listen. When I have exaggerated threshold setting, listen. Hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg vant på millioner. Du slipper ikke kista inn i kirka når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på er cirka sånn som før. Men sjonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om gun, får du vite at det eneste gang så her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza mine lunsj. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om gun, får du vite. I think it flows best with the 0.5 setting. I'll just go for that, and I'll turn down the threshold again. And just for fun, I'm going to play with the optical threshold again now. Let's see. Er på menu, finner bruting igjen. Er på menu, ting som Putin igjen. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg vant på millioner. Du slipper ikke kista inn i kirka når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på er cirka sånn som før. Men sjonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om gun, får du vite at det eneste gang så her er drums. Og ikke glem det at I think the optical threshold did a bit, I think it smoothed out the transients a bit in a pleasing way, so I'll just keep it, but slightly. And now I'm going to play with the different metal settings. So we have nickel, we have iron, and we have steel, and they have slightly different characters. Now this is really nerdy close-up listening. My philosophy here is just to listen to what feels best. So the steel is a bit more aggressive. The nickel suited this context best. Let's do it with both of them. Igjen spytter bar som om Nas lagde eater igjen. Er sprø nok til å døpe folk i døde havet. Eller var det røde havet? Samme hvor vannet var fra, lager jeg bare søl av det. Utenom lørdager, da lager jeg brød av det. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om gun, får du vite at det eneste her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza mine lunsj. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde jeg skulle rappe om gun, får du vite at det eneste gang så her er drums. Now the limiter, and I'm gonna see if I need one or two. Let's just start tweaking the limiter and work in the extreme and see what fits best. Se på trynet mitt, hvor gøy jeg har. Misnøyen bare stråler ut av øyar. Blikket P3-gull og headliner på øyar. Trøyeren bare for det er ikke noe stress. Klemmer skeive på fest, akkurat som rappere flest. Klærne begge som begravelse og seiger i dress. Er på menu, finner
finner bruting igjen. Er på menu, ting som Putin igjen. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg vant på millioner. Du slipper ikke kista inn i kirka når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. Måten som jeg lever på er cirka sånn som før. Men sjonglerer det å være klovn og sirkusdirektør. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om guns, må du vite at det eneste gunsa her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza min en lunsj. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om guns, må du vite at det eneste gunsa her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza min en lunsj. Limiter is slightly kissing the kick and snare. Check my LUFS and see if I need another limiter, or else I think this is starting to be done. Trodde at jeg skulle rappe om guns, må du vite at det eneste gunsa her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza min en lunsj. Dette her er kun for fun. Hvis du trodde at jeg skulle rappe om guns, må du vite at det eneste gunsa her er drums. Og ikke glem det at for meg er pizza min en lunsj. Se på trynet mitt hvor gøy jeg har. Misnøyen bare stråler ut av øya her. Blikket P3-gull og headliner på øya her. Drøyeren bare for det er ikke noe stress. Klemmer skjeiber på fest, akkurat som rappere flest. Klærne begge som F-begravelse og seiger i dress. Er på menu, finner bruting igjen. Er på menu, ting som Putin igjen. Samler på demoner og skavanker og syndromer. Skam fra situasjoner med noen vanskelige personer. Lever bare som jeg hadde banken full av kroner. Hadde dæva på en uke om jeg vant på millioner. Du slipper ikke kista inn i kirka når jeg dør. På grunn av alle tingene det virker som jeg gjør. And I can push it even harder because you see here on the meter that there are still a lot of dynamics going on. Som jeg gjør. Måten som jeg lever på er cirka sånn som før. Men sjonglerer det å være klovn. But you know, for streaming platforms, I think this is good enough. I will check with a couple of references that I can't display here in the video because of copyright strikes or whatever. The only thing that remains is how much further should I push this sound volume wise. I can push it somewhat more, but is it worth it? Maybe. If it sounds quieter than other songs in the same genre, I will push it. I can push it to 3 or 4 more LUFs without any problem. With 1 or 2 more limiters, maybe it's not a problem. And if I discover later on that I really need it, I can go also back to the mix and make it even tighter there. But I don't think that's necessary because I hear that the volume is sufficient. I don't think I mentioned this. I mixed this whole song. Well, I didn't mix the beat because that was already a stereo file, but I mixed the vocals and made it to a full song. And now I have mastered it, and I hope you liked it. And if you like videos like this, please check out one of these 2 videos right here with some tips and tricks on mixing and mastering. I hope you liked it. Thank you so much for watching, and I hope I see you in the next video. Peace!